Kjøp på IKEA. Hvor ble det trekkspillet kjøpt av, Anders? IKEA. Ja, vi begynner med en to-roller. Anders Nygaard spiller 30-dagers Noah. Thank you.
studiet i Østre. Ja, bra. Det var veldig bra. Jeg vil ikke deg, ok. Ja, men du må ikke være jo god. Ja, da. Og vi kjører ja, da. Ja, da. Ja, det er ikke noe ja, da. Synes du jentene flinke i dag? Ja. Naturtalent. Thea, hvordan synes du det går å prøve Tora dyr? Det går veldig bra, jeg veldig flink. Jeg spiller litt da. Hello! And welcome to Lillehammer! I just
fotogruppa i Etnam kulturskole driver med, det jo fotografering. Som det ser seg, det veldig tematisk her. Så har du laget film, det skal du få et eksempel på. Og den tredje tingen, det en ungt entreprenørskap. Det bilder til et scenekommer, tror jeg det skal være. Vi har nemlig laget en CD som snart skal ut med folk fra kulturskolen i hele Valdres. Og da var oppgaven å lage et CD-cover med bildet instrument.